Takk for invitasjonen til å si noe. Jeg tenkte først, hva kan man bidra med fra et lite lokalsykehus i Nord-Norge i denne situasjonen? Og så, hvis man tenker over det, så er det sånn at til tross for at det er små enheter, små sykehus, så er det likevel sånn at summen er at vi er da det første sykehuset for en ganske stor del av befolkningen i Nord-Norge, så er dekker lokalsykehusene i befolkning på over 250.000. Så vi har en plass i det, i den epidemien som vi nå ser. Kort beskrivelse av oss og sykehuset her, så har vi det er et lite lokalsykehus med bløtkirurgisk beredskap for 44.000, indremedisinsk beredskap for 27.000, altså et lite lokalsykehus, men et ganske sånn vanlig størrelse da. Intensivavdelingen er, som kollega Buanes fra intensivregisteret beskrev det, det er ikke bare intensivavdeling, det er også en postoperativ oppvåkning, en medisinsk observasjonspost i tillegg til å ha intensivpasienter. Det er til sammen 10 senger på intensivavdelingen på sykehuset her. Vi har et lite isolat, det er et isolat vi har hatt respirator pasient på tidligere, men det er dårlig egnet til det på grunn av at det er så lite. Når det gjelder bemanningen, så er vi sånn ganske typisk. Vi har 3 anestesiologer på sykehuset her og 2 LIS 2. Avdelingen består av 24 sykepleiere, hvorav cirka halvparten er spesialsykepleiere. Så har vi jamfør intensivregisteret ca. 200 intensivpasienter på avdelingen i løpet av et år. Vi er heldig stille på sykehuset her. Vi har kardiologer, vi har lungelege, vi har nefrolog, gastroenterolog. Det er 2 ting å si om det. Det ene er det at dere ser at flere av de her er i entall. Det sier noe om sårbarheter. Det synes jeg egentlig det her slidet her viser noe om sårbarheter i bemanningen på et lite sykehus. Men det andre og det positive, det er da at i hvert fall i forhold til mine erfaringer fra andre sykehus, så tror jeg at fra større sykehus, så tror jeg at de små sykehus er ofte indremedisinere en del av intensivavdelingen i det daglige, sånn at de er vant til å jobbe og være på og jobbe med intensivpasienter. Sånn opplever i hvert fall det. Når man starter en sånn planlegging, så bør man starte vidt, og det første jeg gjorde var at jeg ringte kollega Jens Petter Bakkehaug, som er avdelingsoverlege på intensivavdelingen på UNN Tromsø, og diskuterte, er det her en pasientpopulasjon som man bør samle for Nord-Norge som deler i Tromsø og Bodø, eller skal vi behandle sånn som gjør som vi gjør i dag, at vi behandler så mye som mulig lokalt, og så flytter når det er behov for det, og flytting ved behov. Vi ble raskt enige om at vi bør prøve å tenke likt sånn som vi er i hverdagssituasjonen, at det vi kan håndtere lokalt, det skal vi håndtere lokalt. Så er det jo sånn at på Helgeland, et foretak, Helgelandssykehuset, som er et lite foretak med en samlet er det ca. 80.000 innbyggere, har 3 sykehus, et sykehus i Morana, et i Morsjøen og et i Sandnessjøen. Det er også en besnærende tanke å tenke, skal vi prøve å lage et covid-19-sykehus på Helgeland? Det diskuterte jeg med prehospitaldirektør Siri Taushin, kollega, som vi slo det raskt ifra oss, både på grunn av at vi tror at det er lite realistisk at vi klarer å holde smitten unna enhetene, sykehusene på Helgeland. Og det andre er at det vil skape for store utfordringer i det prehospitalet. Litt om det er oppfattet som de spesifikke lokalsykehusutfordringene. Som jeg har sagt, så er en intensivavdeling på et lokalsykehus mer enn en intensivavdeling. Så selv om vi bare har 200 intensivpasienter på et år, så har vi jo 3000 pasienter som er innom avdelingen, enten postoperativ til postoperativ oppvåkning eller til medisinsk observasjon, intermediær postfunksjon. Så da er det plutselig en ganske stor pasientgruppe som er innom
de her, den her lille intensivavdelingen. Så har vi våre begrensninger kompetansemessig. Vi har et lite antall intensivpasienter. Vi en organsvikt behandler vi, altså ren respirasjonssvikt, kan vi behandle et visst nivå. Vi hele tiden i dialog med Vårdala, Tromsø og Bodø om når vi skal flytte de her pasientene. Så det klart at vi har dårlige pasienter. Det vi dårlige intensivpasienter er vi mindre grad vant til. Vi har heller ikke den type kompetanse som er naturlig å etterspørre i en sånn situasjon som infeksjonsmedisin. Så har vi bare begrensninger i behandling. Men vi har tilbud om 24/7 ekko. Vi kan gjøre avansert hemodynamisk utredning. Vi kan trakostomere. Men det har ikke vært med på de årene jeg har vært her at vi har behandlet pasienter i bukleie, for eksempel. Vi har ikke utstyr eller kompetanse på kontinuerlig nyreerstattende behandling. Og vi har heller ikke alta ballongpumpe, eller som det er, selvfølgelig heller ikke ECMO, som det er diskutert her tidligere i dag. Så har vi begrensninger som alle andre når det gjelder bemanning. Vi har en liten buffer. Vi har altså 3 anestesileger. Vi er kanskje heldige. Jeg vet om sykehus som kun har 1 anestesilege i uka, og så er, liksom, er på jobb i uka, og så kommer det en ny anestesilege neste uke, og så videre. Vi er heldige. Vi har til enhver tid 3 spesialister her. Men la oss si at halvparten av sykepleierne på intensiven blir smittet eller syk. Da har vi en veldig liten gruppe og skal skrive en rundturnus med 24/7. Vi har snakket om isolatsituasjon. Den tror jeg er typisk for intensivavdelingen på lokalsykehus. Og så har vi begrensninger når det gjelder den prehospitale kapasiteten. Temaet var hvordan vi har planlagt det her lokalt på Helgeland og i Helgeland sykehus, og spesielt på enheten hos oss. Helseforetaket har satt ned en beredskapsledelse og som møtes daglig. Og samarbeider tett med smitteverntjenesten. Vi har gjennomført beredskapsmøter med kommunehelsetjenesten. Der vet jeg ble godt mottatt, og jeg vet også at det er planlagt nye møter. Det tror jeg er helt nødvendig å ha en tett kommunikasjon med kommunehelsetjenesten. Og bare rundt vårt sykehus så er det mange små kommuner og dermed mange kommuneoverleger og smittevernoverleger å forholde seg til. Vi har hatt gjennomgang av utstyr, etablert egne traller med smittevernutstyr, spesielt også med tanke på intensivavdelingen. Så tror jeg vi har gjort noe viktig. Vi har nedsatt en klinisk beredskapsgruppe som detaljplanlegg på sykehusnivå og har fokus på intensivmedisin. Vi har også beskrevet en intensivavdeling som det i praksis er 3000 pasienter innom hvert år. Vi skal altså forsøke å opprettholde akuttkirurgisk beredskap og fødeavdeling i denne perioden. Da ønsker vi ikke å ha smittepasienter på intensivavdelingen. Så vi har, og i tillegg er vi da såpass heldige da, at vi har på etasjen over, så har vi på kirurgisk sengepost, så har vi 2 store isolater. Så det vi tenker å gjøre, det er å bruke de 2 store isolatene i etasjen over, til intensiv rom for de her pasientene. Vi har øvet pasientsløyfe, og vi har på et møte i slutten av forrige uke, så har vi simulert med en skrivebordsøvelse hvordan man skal gjennomføre denne type behandling og logistikk. Og det er utrolig, vi opplever jo som dere alle som jobber med det her nå, at det er veldig mange hensyn som må tas. Så er det sånn at vi tror at vi i normal situasjon kan ha 2 intensivpasienter med covid-19, enten med NIV eller på respirator, uten at øvrig drift berøres. Så vet vi ikke hvor lenge vi klarer det når vi skal drive en intensivavdeling på 2 rom i en annen etasje, i tillegg til det vi har tillegg til en vanlig intensiv en etasje lenger. Får vi over 2 pasienter, så må øvrig drift reduseres, så vi må vurdere å stenge
avdelinger og flytte sammen, slå sammen avdelinger, og vi må redusere elektiv virksomhet eller avvikle den. Vi har planlagt å etablere fysiske skiller i etasjer, blant bruk av dedikerte innganger og heiser. Vi må etablere rutiner for håndtering av avfall. Det kommer til å bli store mengder av det. Vi må planlegge og ha transportabelt røntgenapparat, ultralyd i den etasjen der vi skal drive intensivbehandling for disse pasientgrupper. Og så er det sånn at vi skal utfordre den enkelte avdelingsleder på hvordan kan han eller hun da iverksette tiltak som reduserer smitterisiko og smittespredning på sykehuset i størst mulig grad. For lederen på laboratoriet for eksempel, i hvordan rekkefølge skal man ta blodprøvene på sykehuset, sånn at man i minst mulig grad at det er med på å øke smitterisiko. Så tror vi det her er et viktig punkt. Det er at det er god kvalitet på kommunikasjon mellom legevakt og sykehus, sånn at de rette pasientene blir ivaretatt på rett sted. Og vi har bestemt oss for, men ikke iverksatt ennå, at det skal være legevaktslege skal settes i konferanse med bakvakt medisinsk avdeling, sånn at vi får god kvalitet på de konferansene. Så tror jeg at det her er noe som, i hvert fall i nord, men jeg tror egentlig i hele landet, så krever en sterk samarbeid på tvers av HFN på regionalt nivå. Det vi har gjort i nord, i RHF, det er at vi har reetablert et regionalt intensivnettverk, som i praksis er et regneark, som vi rapporterer inn til hver morgen om kapasiteten på intensivavdelingen. Så er det sånn at det dreier seg ikke bare om hvor mange pasienter det er, men også hvordan pasienter det er. Så jeg tror at det er, og jeg har diskutert det også med Bakkehaug i Tromsø, at vi bør vurdere å ha felles møter. En pasient er ikke nødvendigvis du kan liksom ikke bare telle intensivpasienter, og så er det akkurat det samme. Det kan være sånn at vi har en pasient som har et behov som ikke vi kan ivareta på lokalsykehuset. Da må vi raskt identifisere den her og få den flyttet. Og vi bør også bruke en sånn... Det er også mulig at vi kommer i en situasjon der vi trenger å gjøre tunge prioriteringer i den kliniske hverdagen. Og da er det greit å kunne få laget et sånt nettverk som også møtes på Skype. Både for å diskutere de vanskelige tingene. Så er det en annen potensiale, det er at vi må beholde pasienten på det lille sykehuset som egentlig ville overflytte pasienten, men det er ikke kapasitet i systemet til det. Da har man muligheten til å kunne gjennomføre felles visitt med kollegaer med større intensivmedisinsk erfaring via Skype. Da er det ett minutt igjen hvis jeg får lov til å si det. Ja. Det skal jeg klare å få til. Så tror vi det er viktig at regionalt ansvar må delta aktivt i det her. Vi må kunne planlegge, og så er det også sånn at har vi en dårlig pasient som vi ikke har kapasitet til å ta imot lokalt, så bør man prøve å få overflyttet den pasienten til andre sykehus utenfor foretaksområdet i én transport. Vi bør også diskutere å utveksle pasienter, det vil si har vi en dårlig pasient som vi vil sende ifra oss, kanskje kan vi ta en pasient under respiratoravvenning som er kommet lenger, som er friskere, til lokalsykehus. Så bør man også diskutere tungt det å dele på personell. Vi vet at dette svært sannsynlig ikke vil slå treff på likt over hele landet. Det kan være sånn at ett område har stort behov, og da bør man vurdere å transportere ut kompetansen ut i stedet for risikable og vanskelige transporter til høyere senter med intensivpasient. Siste bilde. Vi har et potensial, jeg mener, også på nasjonalt nivå. Det er stadig vekk internasjonalt, så produseres det artikler. Det er et webinar klokka 4 i dag fra European Society, som de fleste setter og ser på, men det her er en pasientgruppe vi ikke kjenner godt nok, og det kan være et nasjonalt
ansvar at vi kanskje kan møtes på Skype en gang I uka og diskutere denne pasientgruppa, bli oppdatert på de små sykehusene, hvordan man tenker om pasientgruppa fra de større sentrene.